Kvalitativ metode, uke 43. De to første forelesningene om kvalitativ metode handler jo om planlegging og gjennomføring av kvalitative prosjekter, og om analysene vi gjør som en del av kvalitative prosjekter. I dag skal jeg snakke om hvordan vi vurderer kvaliteten på kvalitativ forskning. Det gjelder jo naturligvis både forskning som vi leser og som vi vurderer å ha med som grunnlag for forskningen vi selv skal gjøre, eller for undervisningen vi skal gjøre, for eksempel. Og det gjelder forskningen vi gjør selv. Når vi gjør valg underveis i et forskningsprosjekt, så tenker vi jo hele tiden, eller vi bør i hvert fall det, på kvaliteten. Jeg vil snakke om validitet, reliabilitet og generaliserbarhet. Og så til slutt så vil jeg komme litt inn på skriving og litt om etikk i tilknytning til det. Et begrep som også er relevant i den sammenheng er objektivitet. Kvalle Brinkmann skriver godt om det i starten av kapittel 15, men jeg vil hoppe over det i denne forelesningen. Egentlig så er det mye av det samme jeg vurderer når jeg vurderer en masteroppgave som når jeg vurderer en artikkel for et ledende tidsskrift for mitt felt, for eksempel. Det er mer et spørsmål om hvor strenge krav som stilles til hvert enkelt aspekt. Det er alltid et poeng at det er god sammenheng mellom problemstilling, teori, metode, funn og konklusjoner, og at den som leser kan se at det gir mening. Litt uformelt kan vi si at validitet handler om at alt man gjør har gyldighet, eller vi kan kanskje si at det gir mening. Reliabilitet handler om at det vi har gjort er til å stole på. Generaliserbarhet handler om at det vi har gjort har interesse utover de som vi har undersøkt. Poenget med denne forelesningen er da i hovedsak å gå mye mer i detalj om hva de tre begrepene, validitet, reliabilitet og generaliserbarhet, kan bety i kvalitative studier. Og så må jeg nesten si at det naturligvis er et veldig viktig kvalitetskriterium til hvis man vil publisere forskningen i ledende tidsskrifter, for eksempel. Altså, da må forskningen tilføre noe nytt til forskningsfeltet. Det at forskningen har bra validitet, reliabilitet og generaliserbarhet er jo nødvendig, men det er jo ikke nok i seg selv. Altså, det at du sier noe sant betyr jo ikke at det er interessant. Kravene til at du tilfører noe nytt til forskningsfronten er jo lavere, for eksempel på masternivå, naturligvis. Begrepene validitet og reliabilitet kan knyttes til flere ulike deler av et prosjekt og til helheten. Kvalle Brinkmann gir noen eksempler på hvordan det kan knyttes til transkripsjonen av intervjuer, så jeg begynner med å ta det som et eksempel. Reliabilitet handler om å kunne gjengi i skrift best mulig det som faktisk ble sagt, når vi snakker om transkripsjon altså. Man har dårlig eller elendig reliabilitet hvis det er tilfeldig om det som står i transkripsjonen faktisk er det som ble sagt. Ofte er det vanskelig å få det godt nok, fordi lydopptaket kan være dårlig, eller fordi muntlig tale ikke lar seg overføre til fullstendige setninger på en entydig måte. Det så vi på litt sist også. En transkripsjon kan være reliabel, men likevel ikke være gyldig for vårt formål. Det er forskningsspørsmålet vårt som bestemmer hvilke kvaliteter vi trenger ved transkripsjonen. For eksempel, i noe forskning trenger man ikke bry seg om pausene så mye, mens andre forsker på waiting time, altså hvor lenge læreren venter på svar fra elevene før en går videre. Og hvis du har en observasjonsstudie av waiting time, så trenger du jo en nøyaktig tidsangivelse på pausene. Så da kan vi si at transkripsjonen ikke er valid hvis den ikke har med de tidsangivelsene, selv om den ellers er fin. Men hvis det er tidsangivelser og de er feil, så handler det jo om reliabilitet, troverdigheten. Dette var altså bare et eksempel. Som sagt, så gjelder validitet og reliabilitet for helheten i prosjektet og må voktes om
gjennom hele prosjektet. Så en liten advarsel, sånn ordmessig, før jeg går i gang for alvor. Det jeg snakker om som validitet omtales av og til som intern validitet, altså validitet knyttet til det utvalget vi undersøker. Dette som motsetning til ekstern validitet om resultatene kan overføres til andre utvalg, som jeg her kaller generaliserbarhet. Så da vet dere det, hvis dere støtter borti begrepene intern og ekstern validitet et annet sted. Jeg sa altså at validitet handler om gyldighet, eller om det man har gjort gir mening. Men dette kan forstås på mange ulike måter. Tre sentrale varianter som jeg skal behandle i mer detalj om et øyeblikk, er kommunikativ validitet. Det er altså hvor vi vurderer gyldigheten gjennom dialog med andre. Katalytisk eller pragmatisk validitet, hvor det er hvilket resultat kunnskapen bidrar med som er det sentrale. Bidrar til, mener jeg vel. Epistemologisk validitet, det er validitet forstått som håndverksmessig kvalitet, og det er da begrunnelsene du har for det du har gjort som vurderes. Dette var jo da bare noen stikkord, og nå skal jeg si en del mer om hver av de tre. En måte å vurdere validiteten til tolkninger og observasjoner og funn er naturligvis å diskutere dem med andre, og det er det som kalles kommunikativ validitet. Fangen skiller mellom tre grupper vi kan snakke med for å validere forskningen. Men alle har sine fordeler og ulemper. For det første kan vi naturligvis snakke med informantene våre. Og jeg nevnte jo tidligere at en naturlig avslutning på et intervju kan være å si noen ord om hvordan forskeren tolker det som har blitt sagt, og få informantenes reaksjon. På en måte så er jo de nærmeste å spørre. Men hvis forskerens tolkning er identisk med informantens egen, så har vel forskeren kanskje gjort en litt for enkel jobb. Det er veldig interessant å høre hva informantene mener, og det er veldig nyttig å innhente informantenes syn og eventuelt bruke det som data også. Men det kan ikke regnes som en bekreftelse på at forskningen er god. Det er ikke noe mål i seg selv at forskerne skal være enige med informantene. En annen naturlig gruppe å spørre er fagfolk. De vil ha forutsetninger for å se om teorien du bruker er brukt på en fornuftig måte på det datamaterialet du har, for eksempel. Men det er jo ikke nødvendigvis sånn at en forsker tar feil selv om en annen forsker er uenig. Av og til er det knallharde fronter som handler om syn på kunnskap eller syn på hva som er viktig å forske på, som ikke egentlig har med kvaliteten på forskningen å gjøre. Så vi kan ikke bruke det heller som en fasit på om vi har gjort noe fornuftig. Og en tredje gruppe er legfolk, mannen i gata kan vi si. De vil ofte legge vekt på, viser det seg, om funnene stemmer overens med deres egne erfaringer. Mer enn om det du har funnet ut om respondentene stemmer. Altså det er lett for at man tenker, passer dette inn i det jeg vet fra før? Og det er vanskelig å anse det som en fullgod validering også. Det er ikke noe mål at du bare skal finne ut ting som mannen i gata umiddelbart tenker høres lurt ut og fornuftig ut. Du må gjerne finne noe overraskende også. Så konklusjonen min er at ingen av de tre gruppene kan gi forskningen din et stempel som valid, men alle tre gruppene kan komme med innsigelser som du vil ha nyttig for deg å vurdere. Altså, det å drøfte tolkningen og funnene dine med ulike grupper vil kunne bidra til å gjøre tolkningen og funnene enda bedre, men vil ikke kunne garantere validitet på noe vis. Hvis poenget med forskningen er å skape endringer til det bedre i samfunnet, og det er det jo en del forskere som mener, så må vel kanskje det beste beviset på at forskningen har lykkes være at den faktisk skaper endring. Vi har to uttrykk for det her. Det ene er katalytisk validitet, altså at vi ser på om forskningen fungerer som en katalysator for endring.
Det andre er pragmatisk validitet, altså validitet hvor det er de praktiske konsekvensene som er i høysetet. Innenfor kritisk teori er poenget med forskningen å være frigjørende, altså at deltakerne i forskningen skal forstå sin situasjon bedre og dermed være bedre i stand til å forandre situasjonen sin. Da vil den viktigste valideringen være om forskningen faktisk virker sånn. Et enkelt eksempel er Ingjald Nissen og Berit Aas arbeid med hersketeknikker. De påpekte at kvinner ofte ble utsatt for usynliggjøring, latterliggjøring, tilbakeholdelse av informasjon, fordømmelse uansett hva du gjør, og påføring av skyld og skam. Et eksempel fra mitt liv. Jeg har for eksempel opplevd å sitte i styret på OsloMet, og at et annet styremedlem sier noe fornuftig, og så sier jeg etterpå at jeg er enig i det. Og så etterpå det igjen, så er det en annen mann som sier at han er enig med meg. Det er sikkert ubevisst at han ikke i stedet viser til det kvinnelige styremedlemmet som sa det først, men det vil da kunne være et eksempel på usynliggjøring, at det gode argumentet fra det kvinnelige styremedlemmet blir gjort usynlig. Eller det vil si hennes bidrag blir gjort usynlig, mens argumentet blir overtatt av andre. En pragmatisk validering av denne teorien om hersketeknikker vil være for eksempel at kvinner på basis av den teorien blir bevisste på det, og dermed kan avsløre det når det skjer, og gå til mottiltak. Poenget er altså at denne typen validering handler om konsekvenser av forskningen. Det er sjelden vi kan bruke en sånn type validering i en masteroppgave eller i andre kortvarige forskningsprosjekter. Men vi kan jo ha det som et mål å endre noe likevel. Vi har nå sett på to former for validitet. Det ene var om andre folk, for eksempel informantene, ville være enige i forskerens tolkninger. Den andre var om konsekvensene av forskningen er gode. Men er det ikke et viktig kriterium at det vi har funnet ut faktisk skal stemme med virkeligheten? Er det ingen måte å sjekke det på? Skal vi bare spørre andre folk, eller se om ting blir bedre? I fysikken så er jo det av og til greit. Altså, hvis man tar et regnestykke og finner ut at det finnes en annen planet, det må finnes en annen planet et eller annet sted i solsystemet, og når man da etterpå oppdager den planeten, så er det en solid validering av utregningene. Sånne ting har skjedd i vitenskapshistorien. Men i utdanningsvitenskapen handler det mer om hvorvidt tolkningene er rimelige, og hvordan kan vi da validere de tolkningene. Som forsker så utvikler du jo tolkningen over tid, og bevisst eller ubevisst har du ofte en hermeneutisk sirkel. Du vurderer din tolkning av delene ut fra din tolkning av helheten, og du vurderer din tolkning av helheten ut fra din tolkning av delene. At du over tid jobber med tolkningene dine, og etter hvert kan underbygge dem med argumenter, er i seg selv en validering. Fangen skriver at det er to ganske så motstridende grunnlag for tolkninger. Den ene er intuisjonen, som Heidegger vektlegger. Det andre er tradisjonen, allerede eksisterende litteratur, som Gadamer vektlegger. Som vi så forrige gang, så er det flere måter å analysere data på som nettopp legger vekt på din egen nærlesing av data og bruk av teori vekselvis. Altså at du i selve strukturen på hvordan du analyserer, den trinnvise gjennomgangen, sørger for at du både får brukt intuisjonen, hvis du vil, og teorien. Når vi har tolka ferdig, så vil vi aldri kunne sette to streker under svaret, sier fangen. Derimot så kan vi etter hvert nærme oss en forståelse av om tolkningen vår er sannsynlig, om den er mulig, eller om den er helt spekulativ. Så det er altså ingen enkle svar innen epistemologisk validitet. Lincoln og Denzin beskriver validitet slik. En skrevet tekst kan sies å være validert dersom den er tilstrekkelig begrunnet,
Den er omhyggelig tilpasset en teori og begrepene der. Den har et forståelig formål. Den er troverdig ut fra deltakernes kontroller. Og den er logisk og sannferdig i form av dens refleksjon over fenomenet som skal studeres. Dette tilsvarer vel i stor grad det Kvale og Brinkmann skriver under overskriften «Validitet som håndverksmessig kvalitet». Kvale og Brinkmann ser på validitet som knyttet til prosess og ikke da først og fremst til produkt. De har poenger om validitet knyttet til hver av de sju fasene i intervjustudier. Og tilsvarende kan vi lage tilsvarende lister for andre typer studier hvis vi har lyst. De punktene til Kvale og Brinkmann står til høyre her. For å ta noen eksempler, validiteten kan få seg en trøkk allerede i tematiseringen hvis forskeren misforstår noe sentralt i tidligere forskning og dermed kommer skjevt ut med problemstilling og sånn. Validiteten kan også lide under at transkripsjonen er på en form som ikke ivaretar alt som trengs for å gjøre fornuftige analyser, som vi har vært inne på. Og validiteten kan lide under at forskeren i rapporteringen tar i litt for å få en konklusjon som er litt saftigere enn det undersøkelsen egentlig gir rom for. Utifra det består valideringen i å hele tiden kontrollere at vi ikke har noen uoppdagede feilkilder, og hele tiden være på utkikk etter informasjon som tilsier det motsatte av det vi tror så langt. Vi må hele tiden stille spørsmål til tekstene vi analyserer, og være obs på at det finnes mange typer spørsmål å stille. Snakker informanten sant? Forteller informanten om sin opplevelse? Eller hva kan være grunner til at informanten svarer det han gjør? Og underveis vil vi også kunne teoretisere. Det kan være at vi underveis vil justere på de underliggende teoriene, fordi vi ser ting i vår undersøkelse som andre ikke har sett. Reliabilitet, eller pålitelighet, handler om forskningsresultatenes troverdighet. Innen positivistisk vitenskap kan reliabilitet defineres som om en annen forsker vil ha funnet ut det samme ved å gjøre de samme målingene. Da vurderer man måleinstrumentene og mange andre feilkilder. Innen våre områder er ikke det her mulig. Naturligvis ville en annen forsker med andre interesser og annen intervjuteknikk eller andre observasjonsfokus kunne ha funnet ut noe litt annet. Læreren ville hatt en annen personlig kjemi med forskeren, elevene ville kunne reagert annerledes, og så videre. Et annet type krav kunne være å si at en annen forsker i hvert fall ikke skulle finne ut det stikk motsatte av oss selv. Men det som er mer vanlig er å si at, eller det mer vanlige er å velge en tolkning av reliabilitet som sier at det handler om å gjøre rede for hva man har gjort, og spesielt hvordan man har forsøkt å unngå at reliabiliteten ble svekka. Har forskeren stilt ledende spørsmål så den som har blitt intervjuet har blitt påvirket? Har forskeren transkribert feil, slik at det forskeren rapporterer aldri har skjedd? Har forskeren analysert data på en tilfeldig måte? Reliabiliteten kan altså, på samme måte som validiteten, bli trua gjennom hele forskningsprosessen, og vi må beskrive hvordan vi unngår å rote til reliabiliteten. For at forskeren skal kunne være kritisk til egen reliabilitet, er det viktig å være oppmerksom på egen førforståelse, og også på hvordan hen oppfatter situasjoner og personer. Får forskeren et godt førsteinntrykk? Blir forskeren sjarmert av den man observerer eller intervjuer? Eller irritert? Blir vi for kritiske eller for positive? Blir vi forstyrret av noe? Fikk vi en dårlig nyhet på vei inn i klasserommet sånn at vi ikke klarte å konsentrere oss 100%? Alt sånt er relevant å holde øye med, så vi kan vurdere vår egen reliabilitet. Gjør vi observasjonsnotater, så er det viktig å lese notatene kritisk og tenke over om det var andre ting som skjedde som ikke har blitt notert, og om notatene gir et ok inntrykk av det som har skjedd. Kanskje må vi notere annerledes i neste omgang? Og i en oppgave så vil det være en styrke å påpeke at
man ser i ettertid at notatene ikke har så veldig mye om det og det, mens det har mye om andre ting. For at leseren skal kunne vurdere reliabiliteten, må forskeren beskrive i detalj både metoden, informanten og settingen, men også egen forforståelse, inkludert forståelsen av sentrale begreper. Jeg har lett i en god del artikler i pensum på forskjellige fagfordypninger for å finne eksempler på diskusjon om reliabilitet, men det er veldig mange som ikke skriver noe særlig om det. Erik Aasland og Gunn Engelsrud skriver imidlertid om det. Jeg siterer. Jeg, førsteforfatter, forsøkte å notere så mye som mulig av det som ble sagt og gjort i undervisningen med tanke på å identifisere reglene som gjør at kroppsøving kan gjenkjennes. Det var imidlertid flere situasjoner i undervisningen som bidro til å trekke oppmerksomheten bort fra reglene og logikkene som en ifølge teorien skulle se etter. Jeg ble til tider provosert av situasjoner der jeg reagerte på at læreren kun igangsatte det jeg oppfattet som ren treningsaktivitet, og hadde lett for å tenke på læreren som en kontrollør av elevenes aktivitetsnivå i undervisningen. Andre ganger derimot var min oppmerksomhet rettet mot lærere som gjennomførte undervisningsopplegg jeg anså som kreative og vel gjennomtenkte. Altså, også alle elevene med sine ytringer og måter å være på i undervisningen, bidro til at mitt forskerblikk til tider ble dratt i andre retninger enn det som skulle være observasjonsfokus. Å være åpen overfor det som skjer er imidlertid en måte forskeren kan trene sin refleksivitet og være selvkritisk til egne fordommer. Aasland er altså åpen om at det var vanskelig å observere fokusert, og at dette kan ha påvirket observasjonene. Men han er jo også inne på at det er jo også viktig å være åpen for å se andre ting som er spennende enn akkurat det han har bestemt seg for. Mange masterstudenter ønsker å unngå å forholde seg til NSD, og vil derfor unngå opptak av lyd eller bilde. Da blir det automatisk mye å drøfte om reliabilitet. Hvor sikker er du på at notatene dine er riktige? Hvis noen få utsagn blir spesielt viktige i studien din, hvordan vet du at de utsagnene er blitt notert riktig? Jeg mener at man ikke kan starte et intervju eller observasjonsprosjekt med å bestemme seg for at man ikke skal ha opptak, men at det må bli noe man finner ut etter å ha lest teori, planlagt intervju eller observasjon i detalj, og gjennomført prøveintervju eller observasjon for å se hvordan det faktisk fungerer. Som sagt, så kan kvaliteten, deriblant reliabiliteten, bli trua i alle fasene av et prosjekt. Det har jeg sagt ganske mange ganger nå. Kvale og Brinkmann bruker litt ekstra plass på kvaliteten i selve intervjuene. Fordi en intervjustudie naturligvis ikke er noe særlig å skryte av hvis selve intervjuene er av dårlig kvalitet. Og det er jo det som er litt sånn ekstra spennende med intervjuer, at der har forskeren ganske stor, en stor rolle å spille. Og dårlige intervjuer blir dårlig, veldig lett dårlig forskning. Kvale Brinkmann setter opp kriterier for et godt intervju. Vi har nok vært inne på det meste av det før, og så setter de opp en lang liste over intervjuerens kvalifikasjoner. Som sagt, intervjuforskning skiller seg ut ved at det er mange avgjørelser man tar på sparket som får store konsekvenser for resten av studien, så det gjelder å være godt forberedt. Fra kvantitativ metode er vi vant til at vi kan undersøke om vi kan generalisere fra utvalget vårt til populasjonen ved å gjennomføre noen utregninger. I kvalitativ metode kan vi jo ikke det. Og det finnes ikke noe enkelt fasitsvar på om det som er undersøkt i en skoleklasse i Bergen også gjelder i Oslo, eller i Botswana, eller i en annen klasse i Bergen. Men vi har likevel noen ulike tilnærminger til generaliserbarhet, eller vi kan også velge å bruke ordet overførbarhet. Naturalistisk generalisering handler om
at leseren leser forskningsfunn og selv vurderer hvordan disse passer inn i leserens forståelse av verden og egen kontekst. For eksempel så kan en forskningsartikkel som gir et eksempel fra praksis ha stor betydning ved at den berører et fenomen som jeg har opplevd og er opptatt av å gruble over, og hvor det eksempelet eller funnet gir meg noen nye perspektiver. Statistisk generalisering, det har vi jobbet med i kvantitativ metode. Det handler altså om hvordan du kan generalisere fra utvalg til populasjon, så lenge utvalget er et sannsynlighetsutvalg, og man gjør en hypotesetest som viser lav nok signifikansverdi. Analytisk generalisering går ut på at leseren selv vurderer om konteksten som forskningen er gjort innenfor er relevant for den konteksten leseren er opptatt av. Det kan også være forskeren selv som argumenterer for at resultatene er generaliserbare. Forskjellen på naturalistisk generalisering og analytisk generalisering er altså at den naturalistiske handler mest om hvordan forskningen passer inn i egen forståelse, mens en analytisk er bygget på en analyse av forskjeller og likheter mellom de to kontekstene forskningen er gjort innenfor. Vurderingen som gjøres er knyttet til tema. Kanskje forskning knyttet til barns forståelse av enkelte fagbegreper kan være relevant for oss nesten uansett hvor barna kommer fra, mens vi vil være mer forsiktige med å si at forskning om uteskole fra Hawaii kan overføres til norske forhold, for å ta et eksempel. Men det er jo ikke sånn at generalisering er et ja-nei-spørsmål. Det blir jo alltid et spørsmål om hvilke elementer i forskningen er det vi tror gir interessante perspektiver, og hvilke er fra en så forskjellig kontekst at de ikke vil gjøre det. Ut fra det som jeg har sagt til nå, så kan dere kanskje tro at kvantitativ forskning bare kan generaliseres statistisk. Sånn er det jo ikke. Veldig ofte så bruker vi for eksempel utenlandsk kvantitativ forskning som bakgrunn for vår egen forskning i Norge, for eksempel. Eller lærere bruker utenlandsk kvantitativ forskning som argument for å gjøre ting på en eller annen måte i sitt klasserom. Da er det jo ikke en statistisk generalisering vi gjør, for Norge er ikke populasjonen for den studien vi viser til. Men vi vurderer at de statistiske funnene i andre land også kan gi interessante perspektiver på vår egen forskning. Så det vi gjør er altså at vi gjør analytiske generaliseringer, eller det kan også være naturalistiske generaliseringer, på basis av kvantitativ forskning. Siden det er leserne som vurderer om konteksten er lik nok til at det gir mening å bruke forskningen, så sier det seg da selv at det er viktig at forskeren gir detaljert beskrivelse av konteksten. I artikkelen «Forståelser av gode overganger og opplevelse av sammenheng mellom barnehage, skole og skolefritidsordning» av Hilde Hogsnes og Thomas Moser, skriver de en del om undersøkelsens kvalitet. De skriver både om validitet og reliabilitet, men her merker jeg meg mest med det de skriver om generaliserbarhet. Det er det jeg har markert i grønt. De skriver, citat, «Case-studien er basert på et utviklingsprosjekt som ble gjennomført i kun én kommune. Den genererte kunnskapen har derfor kun begrenset gyldighet. Resultatene gjelder først og fremst for den ene kommunen, men kan eventuelt også ha en viss relevans for strukturelt sammenlignbare kommuner.» Og nederst, «Ut fra undersøkelsens kontekst mener vi altså at resultatene er pålitelige og troverdige når det gjelder den konkrete kommunen, og at de kan ha en viss relevans for andre bykommuner med en lignende barnehage- og skolestruktur. Likevel bør en være varsom med generaliseringer.» Her blir det altså snakk om at forskeren selv argumenterer for analytisk generalisering, at resultatene i noen grad kan overføres til andre kommuner med lignende barnehage- og skolestruktur. Men det er som sagt også vanlig at dette overlates til leseren.
at det er leseren som gjør de vurderingene. Nå har jeg snakket om validitet, reliabilitet og generaliserbarhet både når det gjelder kvalitativ og kvantitativ metode. Og da er det kanskje på sin plass å sammenligne de to litt. Innen kvantitativ metode så er diskusjoner om validitet ofte veldig knytta til de variablene jeg undersøker, og om de faktisk henger sammen med de teoretiske begrepene jeg ønsker å undersøke. Så i undervisningen så har vi snakket om begrepene umiddelbar validitet, altså at ja, det ser på overflaten fornuftig ut, de variablene jeg har valgt for begrepet. Begrepsvaliditet, som er at variabelen inneholder de elementene som vi mener ut fra en analyse av begrepet, at begrepet inneholder. Konstruktvaliditet, som handler om å gjøre statistiske analyser for å se om flere variabler som skal måle cirka det samme begrepet, faktisk gjør det. Og kriterievaliditet, som handler om å se på om variabelen måler riktig, i tilfeller hvor vi kjenner en slags fasit for hva begrepet er. Så lenge variablene man måler faktisk måler det de skal, så har man kommet langt i en kvantitativ undersøkelse. Innen kvalitativ metode har man ingen variabler med forhåndsbestemte svar. Så hvordan man håndterer begreper og tolkninger, det går gjennom hele prosjektet. Det er fra du leser teori, og det er når du lager spørsmål i en intervjuguide, eller hva du skal observere etter, og hvordan du tolker det, osv. Og der skilte vi altså, som sagt, mellom validitet knytta til hva folk syns, hva andre folk syns, kommunikativ validitet, validering gjennom hva forskningen fører til, altså pragmatisk eller katalytisk validitet, og validering gjennom gode begrunnelser i alle trinn. Og det er jo et slektskap her til begrepsvaliditeten på kvantitativ side, for da argumenterer vi jo for at begrepene og variablene betyr det samme. Det må jo da være en del av den epistemologiske validiteten. Når det gjelder reliabilitet, så vil vi i kvalitativ metode igjen måtte gå gjennom hele undersøkelsen og se etter ulike trusler mot reliabiliteten. At vi ikke oppfatter ting riktig, at folk svarer feil, osv. Det gjør vi også når vi driver kvantitativ forskning. Og for eksempel vil vi måtte vurdere ganske skjønnsmessig om spørsmålene vi har stilt faktisk er forståelige. Så det har jeg kanskje ikke lagt så mye vekt på i undervisningen, men det er en del av vurderingene vi gjør. Men på kvantitativ side så har vi også en del ulike måter for å undersøke reliabilitet. Det hadde vi test-retest-reliabilitet, vi har split-half-reliabilitet, vi har inter-item-reliabilitet og inter-rater-reliabilitet. Fordi det er tall vi kan regne med, så har vi altså en del fine metoder for å teste reliabiliteten i forskjellige situasjoner. Men som sagt, vi kommer ikke unna helheten heller. Med tradisjonelle papirspørreskjemaer så skjedde det f.eks. ofte at det av og til var vanskelig å forstå hva informantene hadde forsøkt å krysse på. For å ta ett eksempel. Sånn at også i kvantitativ metode så må man vurdere alle mulige feilkilder, og ikke bare lene seg på selve utregningene, som vi jo stoler på er riktige. Når det gjelder generaliserbarhet, så er det den analytiske som er den viktigste innenfor kvalitativ metode. Innenfor kvantitativ metode er det naturligvis den statistiske generaliseringen som er den viktigste, eller det er den vi har jobbet med, og det er den som er hele poenget med kvantitativ metode på en måte. Men som jeg har sagt, man kan godt lese en kvantitativ studie fra et annet land og synes at den er interessant å trekke inn i diskusjonen her i Norge. Og da snakker vi altså om en analytisk generalisering også av kvantitativ metode.
Nå skal jeg snakke litt om skriving. Her er en figur som jeg har lånt av en kollega, Kristin Lindstrøm. Akkurat denne versjonen er min. Poenget med den er å synliggjøre en del av sammenhengene i et prosjekt. Innledningen i en oppgave eller en artikkel forbereder for problemstillingen. Teorien og tidligere forskning er knyttet til problemstillingen, og metoden er din måte å svare på problemstillingen ut fra den teorien som du bygger på. Resultatene, det er jo det som metoden har gitt deg. Og i analyse- og drøftingsdelen drøfter du resultatene opp mot teorien og tidligere forskning. Og så kommer du til slutt med en konklusjon som på en måte er svaret på problemstillingen din, på basis av den analysen og drøftingen du har gjort. Og avslutningen kommer av og til tilbake til noen poenger fra innledningen. Det er viktig å si at det er mange måter å strukturere en artikkel på. Det er mange måter å strukturere en masteroppgave på. Det behøver absolutt ikke se helt sånn ut. Men alle de komponentene jeg har skissert her, alle de sammenhengene jeg snakker om, må være med på en eller annen måte. Uansett struktur på den endelige artikkelen og oppgaven, så skriver vi den for all del ikke helt i den rekkefølgen her. Du begynner ikke vanligvis en masteroppgave med å skrive ferdig sammendrag, og så innledning, og så problemstilling, og så teori og tidligere forskning. Vi skriver vanligvis ikke ferdig avsnitt for avsnitt, i hvert fall ikke de jeg kjenner og skriver sammen med. Skriving jobber forskeren med gjennom hele prosjektet. I starten så skriver vi jo om planene for prosjektet, og da skriver vi jo både om problemstilling, foreløpig problemstilling og foreløpig teori og foreløpig metodevalg og så videre. Mens vi leser tidligere forskning, begynner vi gjerne å skrive små utkast til en teoridel. Mens vi planlegger datainnsamlingen, kladder vi på en metodedel. Veldig viktig egentlig å skrive ned alle valgene vi gjør og begrunnelsene vi har, mens vi husker dem. Under datainnsamlingen skriver vi naturligvis en hel masse, og blant annet foreløpige tolkninger, men også ting som ikke gikk helt som planlagt. Og under analysen skriver vi foreløpig notater om kodene våre, hvis vi bruker det, og vi skriver begrunnelser for alt vi gjør. Og sluttfasen av prosjektet er da mye preget av skriving, og få de tekstene vi har skrevet underveis til å passe inn i en helhet. Ofte da med hjelp av en kollega eller en veileder eller andre ting, andre lesere. Kvalle og Brinkmann har en del bokser med tips om hva som bør være med i en metodedel, i en resultatdel, og så videre. Det er nyttig lesning, ikke minst mot slutten av en skriveprosess. Jeg kan ikke gå i detalj om det her. Men jeg har lyst til å si noe om en liten ting, og det er sitater. Ofte så er det nyttig og nødvendig å ha med sitater fra dataene. Enten det skulle da være intervjusitater, eller biter av observasjoner, eller dokumenter. For eksempel. Men det er altså ikke leserens jobb å tolke forskernes sitater. Forskeren må fortelle hvorfor sitater er tatt med, hva de er ment å illustrere, hvilken kontekst de kommer fra. Forskeren må fortelle om sitatene er typiske, eller om de tvert imot er tatt med fordi de skiller seg fra resten av materialet. Det kan jo ikke leseren vite uten at forskeren sier det, fordi leseren sitter jo bare med de utvalgte sitatene. Det er frustrerende å lese artikler hvor det er masse sitater som forskeren ikke forteller noe om. Jeg tar et eksempel. Igjen blir det fra artikkelen til Aasland og Engelsrud, som jeg har vist til tidligere. Dette er et godt eksempel hvor forskerne først forklarer konteksten, så gis sitatene, og så forklarer forskeren hvordan de har tolket det. Det som kanskje mangler i akkurat dette utklippet jeg har valgt, er en tydelig beskrivelse av om dette var noe som gikk igjen i undersøkelsen,
eller om det var noe spesielt akkurat her. Kvale og Brinkmann nevner også en del ulike skrivestiler. Noen skriver realistisk, hvor hele prosjektet fortelles med en nøytral tredjepersonstemme. Et annet ytterpunkt er den bekjennende, hvor forskeren forteller om prosjektet i første person, og beskriver og reflekterer over sin egen posisjon. Et tredje ytterpunkt er det impresjonistiske, som er mindre en sammenhengende historie og mer en rekke glimt fra prosjektet. Igjen så er det fint at man har stor frihet som forsker til å skrive på ulike måter. Jeg vil nok ikke anbefale masterstudenter å velge de mest ytterliggående variantene. Men for eksempel det med hvor personlig man vil være, er det nok lurt å tenke over. I noen fagtradisjoner anses det som helt nødvendig å skrive om seg selv og sin egen posisjon i forhold til det man studerer, i ganske stor detalj. For eksempel så skrev jeg en artikkel nylig om mangfold, og da var det viktig for leseren å vite om min etnisitet, seksuelle legning og så videre. I mange andre fagtradisjoner så vil det være påfallende om man skriver så mye om seg selv. Jeg håper at jeg gjennom de forelesningene har fått fram at etiske betraktninger dukker opp hele veien i et prosjekt. Men vi skal jo også ha en egen forelesning om forskningsetikk. Jeg vil likevel ta med bare noen få poenger knyttet til akkurat dette med skrivingen. Anonymisering dreier seg om at informantene ikke skal kunne kjennes igjen, naturligvis, dette vet dere. Men husk at det gjelder ikke bare hvis en helt ukjent person leser det du skriver, men også hvis det er familien til informanten, for å sette det på spissen, eller en klassekamerat. Når man anonymiserer, så kan det være aktuelt å finne på stedsnavn og personnavn og så videre. Og så må det vurderes nøye hva man faktisk må beholde for å beholde konteksten. Og det er derfor jeg mener man skal tenke seg nøye om før man bruker en skole man kjenner godt i datainnsamlingen, for eksempel. Fordi da må du sannsynligvis skrive i oppgaven at du kjenner oppgaven, kjenner skolen godt. Og det kan gjøre det veldig vanskelig å anonymisere den tilstrekkelig da, for folk som kjenner deg eller kjenner til hvilke skoler du kjenner godt. Et annet poeng er at kunnskapen du har fått ideelt sett skal tilbakeføres til informantene. Det kan skje for eksempel ved å sende dem artikkelen eller masteroppgaven. Det vil da være viktig at det også skjer på en måte som ikke gjør at andre finner ut hvem informantene er. Husk at også informantene skal være ukjent med hvem de andre informantene er, for eksempel, for at det skal være helt anonymt. Og så har vi også snakket om det med hvordan informantenes utsagn bør gjengis. Man kan framstå som mindre intelligent hvis man gjengis ordrett. I den sammenheng så har jeg lyst til å vise et eksempel fra journalistikken og ikke fra forskningen. Kapital trykte for mange år siden et intervju som Nils Christian Gelmyden hadde gjort med daværende statsminister Gro Harlem Brundtland. Han ble så irritert over at statsministerens følge stilte med båndopptaker for å sikre at hun ikke skulle bli feilaktig sitert, at han selv valgte å trykke Brundtlands svar ordrett. Hun svarer, ja, jeg bare tar med en bit som jeg leser opp. Men den debatt vi har hatt i samfunnet i de siste 5 årene, faktisk, og mer enn det, ja, 5 årene, for det var fra 89, 4 år, har jo blant annet dreit seg om at noe av det folk det har vært mulig å oppvise engasjement på, har vært hva man mener om EF, spesielt hvis man er mot, altså engasjement mot EF har vært noe av det engasjementet som har vært mobilisert faktisk. Og der har ikke kvinnene vært noe mindre engasjert enn menn i det. Så
Men hvis vi går mer til kvinners større skepsis, jeg tror det må være det du er mest opptatt av, er det ikke? Altså, og da er det nok det fjerne og følelsen av at ja, det er fjernt fra kvinners hverdag. Hensikten min er ikke først og fremst å mobbe Gro Harlem Brundtland. Poenget er bare at det å gjengi folk ordrett i seg selv kan være så fornærmende å framstille en i et så dårlig lys, at det som skjedde i dette tilfellet var jo at artikkelen ble forsøkt stoppa, eller den ble vel strengt tatt vellykket stoppa i første omgang. Det aller viktigste jeg vil ha fram om kvalitativ metode er det her med sammenhengende. Altså at hvilke data du samler og hvordan du analyserer dem kommer an på problemstillingene og hva som er kunnskapsstatus. Altså hva teorier og tidligere forskning kan bidra med. Når man så jobber med å samle data og analysere data, så handler mye om å finne en passende balanse mellom det å være teorinær og empirinær, mellom distans og nærhet, mellom å ha ting forhåndsplanlagt og være fleksibel, mellom å påvirke lite og påvirke mye. Dette har jeg gjentatt noen ganger. Folk som liker å sette ting på spissen sier kanskje at kvalitativ metode ligger til høyre i de fire punktene. Det handler om å komme nær informantene, være empirinære, være i stand til å endre fokus etter hvert som ting skjer, og forskeren kan ha stor påvirkning på det som skjer. Men vi har sett at det er ikke så enkelt. For eksempel så går det jo da an å analysere kvalitative data veldig teorinært. Det går an å ha helt forhåndsplanlagt intervjuer og så videre. Hvert prosjekt er unikt og må finne sin egen balanse og begrunne den. Her er referanser som jeg brukte i denne forelesningen, og forkortelsene jeg har brukt.